det som vi har her, et skattefunn fra vikingtid, som blir funnet på Stjørdal. Funnet består av 46 gjenstander av sølv, og ble funnet av en privatperson med metalldetektor I en åker. Det et ganske eksepsjonelt funn. Funnet veier 42 gram, og det mange år siden et så stort skattefunn fra vikingtiden ble funnet I Norge. Hvordan type gjenstander det I dette funnet? Kan du fortelle litt om det? Ja, funnet inneholder arabiske mynter, men også ulike typer smykker som halsringer, armringer og fingerringer. Og det bare to gjenstander I skattefunnet som hele, og ellers alle gjenstander fragmenterte. Og skattefunnet ble til I en tid der man brukte hakket og veiet sølv som betalingsmiddel. Så det var altså en økonomi som var bygd rundt at man brukte sånne biter av sølv når man handlet? Ja, og det var en form for økonomi som var ganske ny I den tiden. Den kom til Skandinavia på slutten av 800-tallet. Før så byttet man en vare mot en annen vare. Hvis man for eksempel ville ha en ku, så måtte man ha et visst antall sauer eller andre ting som den som eide kua var villig til å bytte mot. Men det sier seg selv at dette var et veldig ufleksibelt system. Så det som vi ser på slutten av 800-tallet at man begynner å bruke veiet sølv som betalingsmiddel. Sølv var et veldig fleksibelt betalingsmiddel. Det var enkelt å håndtere og transportere, og du kunne kjøpe de tingene du ville ha akkurat når det passet for deg. Du kaller det her for et skattefunn, men hva egentlig et skattefunn? Vi burde kanskje heller kalle det for et depot. Det I hvert fall en ansamling verdigjenstander som ble lagt ned et sted. Og vi vet ikke om de ble lagt ned for å få dem I sikkerhet, eller om de skulle være et offer, en gave for en gud, eller kanskje en grensemarkering. Og vi vet heller ikke om den som la gjenstandene ned hadde som hensikt til å hente dem opp senere, eller om det aldri var mening at dette skulle skje. I dette funnet så det jo også en del islamske mynter som klippet opp I mindre biter. Var det vanlig å bruke slike oppklippte islamske mynter I Skandinavia? Ja, og det har med den vektøkonomien å gjøre som jeg nevnte tidligere. Islamske mynter var faktisk den største skillen til sølv I vikingtiden. Men hvorfor var det så mye islamsk sølv I Skandinavia? Man antar at de som bodde I de islamske områder hadde store handelsinteresser I de varene som Skandinavia kunne tilby. Primært pelsverk, men kanskje også jern. Men så det også en litt spesiell armring her. Kan du fortelle om den? Ja, denne armringen den helt spesiell, og det egentlig den som gjør skattefunnet helt eksepsjonelt I forskningssammenheng. For det første så dette en type armring som I den tiden var mest vanlig I Danmark. Men det som så spesielt med dette skattefunnet at vi har 8 biter av den samme armring I den. Og vanligvis så inneholder sølvskatter fra vikingtiden kun en bit av en gjenstand hver. Så det store spørsmålet egentlig hvorfor var det sånn? Kanskje kom den som eide skattefunnet fra Danmark og hadde forberedt seg på handelen ved å klippe opp sølvet I passe store biter før han dro opp til en markedsplass I Stjørdalsområdet. Men så kom handelen kanskje aldri I stand. Kanskje han opplevde markedsplassen som uttrykk og bestemte seg for å gjemme verdiene sine, eller I hvert fall en del av dem, ved inngang til markedsplassen før han bega seg ut på den. Du sa at det her 42 gram sølv, men hvordan var de hadde I samtiden? Det et veldig vanskelig spørsmål selvfølgelig. Men Gudatingsloven for eksempel gir oss noen pekepinn på hva som var prisen for eksempel for ei ku. Og hvis vi regner om dette skattefunnet, så tilsvarer det ca. 0,6 ku. Og det litt morsomt. Nå kan man selvfølgelig ikke kjøpe 0,6 ku, I hvert fall ikke levende. Men det gir allikevel et pekepinn. Og så skal vi heller ikke glemme at ei ku utgjorde en stor verdi I sin tid. Selv I nyere tid så hadde mange middelstore gårder kun 5 kuer.
Så det som vi kan si I alle fall at skattefunnet utgjorde en ganske stor verdi I sin tid, I hvert fall for en enkelt person.